Nå føler jeg ikke at jeg har vært så pensjonist så alt for lenge. Hoppet rett inn i en ny jobb. Og jeg jobber jo med eget merkevare i tillegg. 1, 2, 3! Han ligger ikke på latsiden, Petter Northug, selv om idrettskarrieren er over. 1, 2, 3! I flere år har han vært en av Norges mest interessante menn for annonsører. Forsiktig nå. Men! Ja! Noe som har gjort at han i 2017 sto med en formue på over 18 millioner. Nå er han klar for å bygge videre på navnet han har skapt. Og starter med å gi ut sportsbriller og handsker. Jeg er på en måte i en slags lanseringsfase der jeg kommer en del nye ting og har også planer om hva jeg skal gjøre i fremtiden. Så det har vært mye å ha gjort for meg de siste månedene. Så jeg gleder meg til litt vår og sommer, for da vet jeg at det blir litt roligere tider, at jeg kan på en måte slappe av litt mer. Ja, det beste jeg vet er norsk sommer, men når høsten kommer og regnet og stormen kommer til Norge, da skal jeg reise til en varmere plass. Og vi møter han på en i utgangspunktet varm plass, nemlig Rådås, hvor han spiller inn det nye TV2-programmet Landskampen. Et program hvor han igjen får konkurrere mot Kalle Halvarsson og svenskene. Vi har ikke hatt noe kontakt underveis i karrieren. Vi har slengt dritt til hverandre og vært konkurrenter. Så det har nok egentlig vært ganske så brutalt mens vi var konkurrenter. Vi har egentlig bare snakket dritt til hverandre og aldri vært kompiser utenfor løypa. Før nå. Og etter en lang og suksessfull karriere så har jeg tatt et valg om at jeg skal legge opp som skiløper. Ser han nå frem til å oppleve nye ting. Jeg må prøve å oppleve så mye, mye av verden nå når jeg har muligheten til å reise litt. Og da liker han seg best på steder hvor det er lite nordmenn. Ja, det er noe av det beste jeg vet. Det er å komme på plasser der ingen vet hvem jeg er og kan bare være meg selv. Går du ut blant folk i både Oslo og Trondheim der jeg er mest, så blir du ofte kjent igjen og du blir stoppet. Jeg ønsker å være trivelig mot alle som stopper meg og ta en prat, og hvis folk vil ta et bilde, så jeg føler at det er meg som person å gjøre det. Da. Så klart det er godt å være på plasser der ingen vet hvem du er. Så får tiden vise om Petter en dag slår seg til ro med familieliv og folkevogn. Ja, det kommer jo alltid tidsnok, føler jeg. Så det er greit å ha litt mer åpen kalender da, og litt mer ro når du kommer så langt i livet.